Hva sier du? Elskar du sannløykan? Hvis du først sannløykan, oppmålajan, og at du reker lia. Hva gjør du så? Minst du så sans og samling du svekker? Ta i sannløykan nekka annet enn du er hilt i alt ditt liv? Hvordan hvis sannløyken stedfester Guds år og gjør Gud større? Og gjør hamsins lærdom til lign ur enda og i annan? Hvordan er du så stedlaur? Ja, her kommer mennesketypnar til kjøntar. Og her vil ditt hjärsta avduka, din klotte. Ditt asen, din epa. Ja, sars du sannløygan og fætaran, men dette vil ikke hava. Og du først sted og heldur fast ved lyktene, så er du en epa. Så er du stå en bøyter, altså så er du ikke hjärsta. Du måste ha et hjärsta for søren. Jeg så et særligt video i 2016. Det var en lærer. En vitande med lærer i fysikk og sånt. Altså ikke av høvenstøy, men nå høvenstøy til at vite at det er grunnleggjande. Og han har sett noen video om Flat Earth. Og han flente etter ned, men han akkurat var her, han måtte hitje etter. Så får han hoksa og vi sånne fornuft. Hvordan kan jeg prøve det her av? Han bor jo i USA. Og han tog det sånn at her, ja, fjallatintar til fjall alle stedene. Hvis jeg sånn av korsten noen tro fjall og så må at fra øyne fjall, hvis jeg kan fære ned en fjall og hitje i etter, og sånn av tro fjall, nær, lengt bortre og midt i midtelen, som er å lykke høy, så kan jeg prøve til det av. Det vil si han er i bruk for 4 fjallon, han stod av øynene, det som han stod av, kunne godt være hagre, men tintene som han skulle hitje etter, tar skulle være lykke høyer. Og han løyta rundt om alt USA, og så han det. Hvis han får ned en hatta fjallet her, og hukte i hese attene her, så han handan tinten, og en annan tint, og en tria tint, og den tredje tinten var 130 kilometer bortre. Sars du, tål du sannløygan? Ja, nu først å bli konfronteret av vian, kan jeg bare fortelle deg. Og så må det knalla eller fatla. Så kommer det til kjønt hva bor ut der, til dårre, til klodde. Til sjálvkloka asen du erst. Ikke er? Tog at han visste det, at det finnes en formel er råkna båan av hjørne etter. Ja, vi vil ha lært det til. Og det er noe som heter the curvature of the earth. Kurvan av hjørne. Og enskun er det 8 inches per mile squared. Det vil si at først du 8 mil fram etter, så er kurvan 8 tommar. Først du 2 mil fram etter, så er det 8 tommar ganga 2 mil og i øren. Først du 3 mil fram etter, så er det 8 tommar ganga 3 og i øren. Så det er ikke sålast at det bare fordoblast, når det flørfaldast. Og så viser det seg til at etter hvordan stor tar seg av jøren er, og etter som formelen her, skal jøren være så stor, og som tar seg etter globusmodellen.
ja, så blir det til å råkne det ut. Og han tog det sånn at 130 kilometer bortere, så øye kurvan, altså øye det å være fattelig 2008 meter. Det vil si at over 2 kilometer øyer horisonten, eller det åtteste å være fattelig for under. Han fann så tre fjall som var 1500 meter høye. Rettelig høye fjall. Og det som han får av var hagre. Han er i matet til visser. Nå var han kommet opp til 1500 meter. Og så hukte han, hikk, her tindaner. Og han er i kikere, og han er i vadepass, og alt visser. Og han sette så kamera i, og han stillade der ved vadepass, og han målte, og han kika i etter her som tinten, og tok mynter via en digital kamera, og var bøyna ved en offeren. Men han først så heim og hukte bedre etter sin her. Og fann det av tog at dette ber slett ikke til av Globus. Tog at 3 fjallet åtte å være under, eller helt nere av båten. Han åtte ikke suttja da. Men han hukte etter 3 fjallet her som det fjæreste var 130 km bortere. Og tindane var javner. Har du gått sige? Skile du gått sige? Tindane var javner. Tar var javner. Og hva det merker, det måtte kunne forstanda. At det hender bæra, hvis det er som disse 3 fjall, det 4 fjallene standa av, flatt. Pura point. Han har ikke kurva at i høver. Jeg er ferdig å vise denne tekningen av snir, som jeg har gjort. Hikk. Hetta kan du si horisontlinjen. Her som fjallene stinger på, man ser om det kunne til være langt nyer, så det var ikke alltid det. Men hetta horisontlinjen, hun her. Og hatten og hesen fjallene som han av, det vil si at det er 1600. Her et eia til her som han får nyan og hukt i iver etter. Og han ser til fjallet som nærmast honom til 1500 meter høgt. Nästa fjallet til 1500 meter høgt. 3 fjallet 130 km bortre og til 1500 meter høgt. Og hette mynden som han ser, og gjør en ramme som han hikker i jøknen. Han ser fjallet 8, eller faktisk skulle hette vi 8 her. Det er teknet til 18-4, det var det. 8, 2, 3. Og han hikker, han stiller til vi en vadepasse, så det ikke er skøyft eller noe, så det er bøynt. Og hatt er horisonteren her, hatt er fjallatindene, og tar det pura javner. Den 3 skulle være under, altså den 3 fjallet skulle være her. Den neste skulle være her. Og den 3 det var så bøynt vi, det åtte jeg være her. Så har du visse og gjøren boa. Så gonger det nye sånn her. Og så åtte det 3 fjallet være her. Vekk. Den neste fjallet åtte bare lykka komme undan her. Og det 3 åtte så komme fullt undan. Men det som han sa, det var dipp. Og det krever en bøyna linje. Og han hever du her. Skill du noe som helst? Eller er du ganske sko i bøytor? Etter øyer er søkka 2800 meter. Og fjallet var 1500 meter. Hetta fjallet her øyer var under. Tinteren øyer var her nere. Men tinteren er her oppe. Øyer er søkka 2008 meter.
130 kilometer bostru, hvis det det. Ja, men det det jo, men det sagt slett ikke. Vill du leita in ja, du kan googla Earth Curvature Calculator. Earth EARTH CURVATURE CALCULATOR Earth Curvature Calculator. Her kan du velja mittlen metrar eller kilometer eller miles. Jeg kjenner til at jeg har hørt en video, det 8 inches per mile squared. Hatt det enska. Men prinsippet at det vil ganga ved seg sjálvun. Tøy ferda, annars, hvis det ikke var ganga ved seg sjálvun, så var det bare en undanbrekka. Og en bøyen undanbrekka her som du stendur. Men det egentlig så at her som du stendur, her her det sålesen her, point inn, og så 8 mil, 8 tommar, 2 mil, 32 tommar, og så ferdig ned etter. Det fer jo en boa ned etter. Du vekser det så eller kjøtt. Og jo langer det fer bort, jo mer fer det ned etter. Og folk halda til at gjør en så rævlig stør, du kan ikke sutja nekka som helst, du kan ikke mala nekka som helst. Nei, men hikker på tøllene. Her nekka vustar tøllene i en skola, de verlige tøllene. Du har bare sånne skudbuttar midalderligar søver. Hva skal du høre? Du hører det gamle skøva av platene. At skipene, da det kom ut til horisonten, ta kvarv skipet først, så satt du masteren, så ferda borster, til tog at det fer rundt. For det slett ikke. Egentlig det så at hever du et Canon 900 eller 9000, det nødjaste Canon zoom-kamera, så kan du stand og hitja og en bat og fer, nu han nästan vekk, du veist, eller han horven, du sørst han slett ikke. Men zooma du, så kommer han innatur. Ikke bare mastrene, men alt skipet som det Og du kan standa 130 kilometer borstri fra en bøye. Og du kan standa helt nere vid skjegven. Og du kan zooma inn, og du sørst folk genga av kajene. Og så det skyskrapare her på en. Og egentlig burde det være så. Etter tølen, etter åkningsstasjonen, at helten av skyskraparen skulle bli under. Men du sørst får nyer av baten, og til å lette seg bæra gjøre. Hør meg nå og forstatt til lortur. Folk så skøytbøyt, jeg vil ikke gå til nekka som helst. Folk forgantai. Folk forgantai. Fakta at folk hever hukt på at her, og hukt på at her, utom alla gjørena, sørste 6 år. Og det tusen av oss, det faktisk utrolig nek folk, som hever finnes egen oppfyrt høy, at gjøren hon vurst. Vurst. Fløt. Og det brøyter at, så sier det, hva er det å sige? Det hever rævelig enn å sige. Det mest evangeliska brevet i Nya Testamentet Romverja brevet. Hva byrjar han vi i kapittel 8 og 2? Og kapittel 8, Arne kommer til evangeliet eller nekka som helst. Om Guds allveldig og Guds skaparverk. At det vittnar om god. Arne sier nekka anna. Han får atter til skaparna. At det som Bibelen sier.
og at skaparverket ber gode vittnesbord, og så videre. Så at du hever ånga ombering. Sart du til, gonget da oppfyrdar at jøren fløt, så kommer hål og en ljauta ballon, og nekvor stinkur fyr ut. Stinkur av kalsvartar lign, som du vil opplaskar vi alt ut liv. Fra NASA og fra skolaversionen. Og nu er alt sammanknutt. Det for boja sida sannløgan. Men jeg vil si at her, altså jeg se video. Amatører har sendt balloner opp til å hinge her og i tøymavis. 130.000 føtter oppe. Og så sørst du solen hver en ferast. Og ta en kommer hendet med så er den stor. Og så kan du vente. Og nå venter solen. Og nu, man ser hvis man fylgjer solene og fylgjer hver hvordan ferast og i 12 timer eller 24 timer. Så sørst du til hun fyrer iver her og tar en lydel og så kommer hendt av en tårn tar hån, staur og mannen det samme. Mannen himmelen. Da solen her, så mannen her. Så sånn ferast er rundt. Og igjen ringgras Eiver en flætar gjør. Hoksa der til. Og hatta void elitan. Tar haksto frumurarner og tar luciferisko og alt det her. Tar vita det her. Tar av hildet i fråkon. Men hikker du særlig på at det som Bibelen alltid har lært, så lærer hun det her. Hun lærer det. Øysten Jesaja, hva er det Jesaja, jeg minns ikke, Sejan, eller hva det er. Det sender at God sitter i kringe gjerreren her. The circle of the earth. Og så har de sagt, hei, at det viser til at jøren er en kula, i behøver ikke. Det viser til at jøren er en kringkul, a circle. Og av hebraiskon hever du et år for bølt, du hever et år her, men det stender ikke her, det stender en kringkul. Hva er en kringkul? Nå tekner jeg en kringkul. Og jøren er en kringkul. Men Bibelen lærer pura klart at i jøren er kvalv. Hva er kvalv? Nå tekner jeg kvalv. Det begynner her, det fer opp, og så får det nyer her. Hatt er kvalv. Hatt er det som er i jøren. Og det er harst. Det er fast. Grundåret er ra'a, eller raka, og et eller annet, raha. Og det er mest noe som er boka ut, ur hørenmaterialet, og forma til. Og så er året også kvalv. Det er å sette boka ut og forma til kvalv. Det er fast kvalv. Og det sier Guds ord. At det er fast kvalv. Og stjøtnene, amerikanska og russiska stjøtnen, og i halvtrusjen gjør det nekvar kanningar. Amerikanska stjøtnen gjør det en kanning som de kallar for Operation Fishbowl. Hva er en fishbowl? Operation Fiskabottle. Det er en bottle som kan standa såløsner, og så svimmer jeg fiskar ui her. Men tar kalla av det fishbowl, det var det som tar opp det av at er i vrakken. Tar for opp her, tar prøva å senda at bresta atombomber.
Oma för atmosfären och tar själv och ta att det ljus tar rakt i en barriär och tar för lappande efter omkring hören metallet. Efter omkring hören evne man ju. Ja. Og så genga 25 år, og så det lauer om til at løgnelig sjøl skulle allmenna kunne gjerast. Og så ble det lagt ut av NASA og .gov, du vet, det amerikanske søgna, .gov. Og så en som heter Dean Odle, DEANODLE. Han har jo en søyo som bare fjerna. Så han avdukka i Flat Earth, så da baskar jeg tror i Aravus. Og vaksiner. At det alt samalt ein satanslik ur enda tar mye annan. Og det det. Det alt samalt ein planer. En satanisk plan. Løyerne tar hakst og løyerne av hjørnet og luciferisker. Hvis du trøst det aller beste til Obama og Bill Clinton og Bill Gates og Fauci og Klaus Schwab og Davos og løyerne i hjørnet, så du utroliga blindur og utroliga gautryggven. Helt utroligt. Jeg er ikke år for det. Ja. Hvis jeg sjølene viser så til, og til man til Israel nek, og ingen til å lese det, men det ligger der. Og hvis det din Odle, han ligger så, eller han en pastor, han pjøs ikke arbeid, eller hans arbeid så til å være pastorer, da. Og brukar så tøyene til at studere og lese. Og kommer så fram og viser begge løgnlig selv til amerikanske støttene og russiske støttene. Hvordan det av kanna, og hva der sier, og hva der sier, og hva der sier. Så det ikke pura klart. Flat earth, flat earth, flat earth, flat earth. Og tar kanna kvalve. Og i 6-årtrus, det var en som at Admiral Byrd, som gjør en ekspedisjon inn av Antarktika-usen. Han var vekk i 4 år og tar skilt rundt om her. Og til det som jeg snakker om, det tok 4 år for så langt som det 8. Og det har pura paff, altså. Og så det til at tar senda ting opp, og så var det sagt til at kvalve av tøy stenen inn i Antarktika-usen, her var kvalve 40 kilometer oppe. Før det 40 kilometer opp, så rakte det kvalve. Det stender her svart på kvitt. Og jeg har lagt det til, jeg har lengst jeg har ikke sagt en som ikke langt har lagt ut. Og du bare avskriver meg og flente etter meg og kallar meg bytta. Det kan godt være at jeg mangler akkurat, men jeg mangler ikke sånne fornuft. Og jeg mangler ikke alit av Guds år. Det mangler ikke. Det kan godt være at jeg tås skrumplott og mismaltur og ikke skiler over kvart. Det ikke du at ikke du er tåsa. Det fettler meg bare trobult til kvart. Vi kvart, men kvart ikke. Det som andre på salvelse. Ja. Nå, så jeg vil lengst igjen se nok, varst du. Og så var det en Østny i 2016. Han hei en bildjus, en eller annen sendere, som per prinsipp og etter, ja, per prinsipp, der bildjene kunne bare berast
eller ferast og berast, kan man säga. Ikke vær i middelen avsendaren og mottakaren, og just ner. Hva det var, det minns jeg kan latt finne det fram, det var 234 kilometer han sendte. Han sendte fra Grekaland ut til Kypros. Akkur såret. Det var nere i Mierer havnen. Middelen tvær 8 her. Det var 234 kilometer gosser. Og Ljøve kom fram, pura klart. Og det åtte det slett ikke gjøre. Det som hender og i horisonten ikke annet enn det at ting klippast av og i tøynen sjønarvinkle. Pusart bøyn framater. Ting som vid den vinsterli og ting som vid den høyreli. Det parallell så møtast de av horisonten og her skjerast på linjerna. Allt det som det kan være 30 kilometer handaven og 30 kilometer handaven. Det parallellt og ganger ut til horisonten, så skjeres det her. Og her skjeres det. Jeg skal forklare det. Da jeg sier skjeres, så det til linjerna kommer sammen her, og skjerast, det vil si til akkurat som en saksor, det klippes av. Det blir, det kvarver. Ikke tog at det blir vekk, eller ferdig omnækka. Nei, horisonten han alltid i egna hatt. Og han her ute. Og alle linjer, da du tegner, så tegner du først en horisont. Og du tegner et hus her, du hever øyne linje her, og så hever du bottenen av husen, og ter linjene skulle skjeres til horisonten. Som ikke har vi lært til jeg lærte å tegne. Første tegnebøsen jeg fikk til en som heter Perspective Drawing. Jeg kjøpte en i Lørvik i Hetland, da jeg var 11-12 år gammel. Det det som hender ved ødlom tingene. Ta det røys opp til minka, og ta i disse parallellinjene skjerast. Så kvarver tinge ur tøyni action. Det så ferdig til å gjøre den boast? Nei. Kjøp der et Canon 9000 zoom-kamera. Og zooma sinter. Og til zoomar ikke bare helten av det inn, til zoomar det alt innatur, som det Ja, hvor kan man ikke zooma av enda litt? Tøy at atmosfæren skiten. Og til også til at ting kamast. Det var jo en som maler. Han maler i fjallet 5 kilometer vekk, så måste du bruke lite, det blir kamar. Og det som Hvor? Det er sånn luft, atmosfæren, det er sånn luft, ja. I middelen til og det tinge, som kommer i middelen, og ljus og partikler og alt, som spekler. Og det kamast, og det er. Og til at ta der færre oppvisninger ballonen. Etla vi raketten, amatørraketten som tar seg mye. Så ryser
horisonteren alltid upp til egna hatt. Han ryser upp til egna hatt. Han er ikke lagre. Ja, han åtte jo at være lagre. Han åtte jo være et fitt pette lagre. Hekker du i tommelen, så åtte han være cirka 4-5 centimeter lagre. Du åtte jeg for mest at her bor det for onda, men det gjør det slett i høver aldeles ikke. Det ryser alltid opp, fullkomlig opp til egna hatt. Men nu snakker jeg ganske sint for negv. Det som jeg vil du vise deg, det er så 4 fjallene her. Og det vet jo for jeg at letja knuta til dette her. Og at her som sendte bildsignaler 240 kilometer og ta 8 letja kunne fære så lengt. Det bare vet jeg letja undret her. Og så spørs du, ja, men hvor er du knappljene så ivrig i den her? Jeg vet ikke. Det er imisk hva brenner på. Det som brenner på, det er at jeg kommer ut. Jeg tåser nemlig fra hjertan. Jeg har jo hjertan. Det er alt jeg har aldri affram å hava. Det er bransjen er nærsta mot hjertan. Og jeg tror jeg feisa fakta. Jeg er ikke så bortere å si at jeg er lojer. Ta til en ærlig person, pura ærlig personer. Og ta du så hikker, og det er alt ærlig folk, og de må være stigmatiseret og utefrist og alt dette, og flent etter. Det er alt fast for det allikevel. År ut og år inn. Og så hikker man på det, så hikker man på at det er attoretjelige fakta. Boja mer. Australia. Hette er Globus-modellet. Ta det rutlet ut. Så sier jeg at Australia er her nere. Og egentlig er det her, du vet. Det er at det heter klippet av, men du vet, Amerika er her oppe. Det her som kommer undan her, det er det samme som hatta. Så har du hatt litt petti her. Det er hatt petti her, sier du. Det vil si fra Australia til Amerika er handaveien. Etter sin her modellen. Kjemer du så opp handaveien? Her nerfra. Sier du? Til her, jeg ser litt åtjanar her. Der er endurteknar her. Det vil si vi kommer opp handaveien. Fløyer du så fra Australia til San Antonio i Texas. Ja, men så fløyer så kommer du flyktvann i en handaveien. Og så lander du her. Men hvordan er det i hverdagen? I hverdagen kommer du flyktvann i en handaveien. Og middelenlander i Alaska. Etla i Oregon. Etla Washington her oppe. Her middelenlander du. Og så kommer du ned her til. Hvor? Til Australia er det hverdagen her oppe. Etter hver modellet, Flat Earth-modellen. Allar flåruter fra Australia til storstatene her i Amerika kommer inn hentan veien kvartan øynasta øyn. Og flyr du fra Amerika til Australia så får du handa veien. Ungefär, vet du, Hawaii-øyjaner er her. Hawaii-øyjaner er du sagt nekka staurar øyjar her. Ter er lukka staurar som lutlu dansk øyjaner og lukka staurar som följar allar til samans. Øyjaner altså. Du hast allar her er staurar flåvøtler som kunne teka alla støtter av flåføren akkur som ønskje. Så det skulle ikke være nekka trubladj at middelland her
Og för om man här, hvis Australia var här nere, men det sars du omgant du. Ikke øyne til øyneste fer. Og det var en som kom fra Australia, flikkvant inn til Amerika, og så landet der i elverker måtte middelanda, eller måtte nyer til Kråka, og landet i Alaska. Forstell at hvis Australia her nere, du skal flikva inn her, hva sier du så hvis du først opp her, og så nere at du, ja, hva sør, altså til rævlig til flikva større omveg. Hva tar vi til å gjøre her oppe, da vi skulle her nere? Hva tar vi til å gjøre her oppe, da vi skulle her nere? Nei, egentlig kom der flikvann til enda veien. Da kom vi i storm, og da var vi bare bort nere her. Og så førte vi her om etter. Tog at gjøren fløt. Bare fortelle der. Så det så mye, du kan si, svekker. Jeg lukker vel ikke. Jeg vet ikke så mye, man kan si, I don't give a shit. I don't give a shit. Du kan si, hvordan skal man tøye til? Altså, jeg legger ikke ut, altså. Det som det er. Og jeg bodde meg ikke under fire gruppepresse. Jeg har faktisk angående fyllt gruppene. Angående. Jeg har alltid vært en som alle. Jeg har angående vært sånn, hver ferien som jeg ferdig sammen med. Nei, jeg har alltid haft mitt egna. Mitt egna. Og så man studerer til at det er en mennesketype som så. Det er en type av mennesken som så. Jeg minns hva det er. Delta eller zeta. Alfa-mail, beta-mail, så er det en annen type. Om det er zeta eller delta. Det tar som ordna tingene bare sjálfur. Og standa oss en ekne bøynen og kunne det. Så hvis det ja, og det han som det. Jeg legger ikke i gruppen, altså. Så til tid tykker kaffe og jeg vet ikke hva. Og klappest og rause for nøren og alt det her. Halde det kan være så rævligt. Jeg synes ikke tvers kjøkken det kan. Jeg legger mer i sannløygan, sjálvan. Han mer døyrabærare enn 1000 folk. Ikke til at jeg vil ta med 1000 folk om det ikke ilt, jeg vil ikke. Men jeg vil heller sitte ansamadler vi sannløygan noen, enn å sitte og danta vi 1000 folkun åndsju. Flenna og danta og halda til at alt stuttligt. Det er nekst stuttligere å være åndsmatler. For mer det stuttligere og mer djevande, viktigere, betre, mer gledande og mer luggande og alt. Å være åndsmatler. Vi sannløykanon enn å være sammen vi. Jeg legger ikke hvert tal du nevner. Det lukker meg ikke. Og jeg har langt siden valgt at det som suttje sannløk kan være, ta suttje da. Og det kan gå opp for meg. Jeg så flytter jeg meg. Så flytter jeg meg. Og skammes det ikke ved det. Hva slags du? En beta-mail kanskje, Legg så atter.